Da var du, jeg straks ferdig. Går bra det. Jeg bare ser på at du jobber så lenge. Jeg vet ikke om det så lurt da. Du jobber jo for Kopinor, og jeg vet ikke om det her helt lov. Få se hva du gjør da. Det her prøver å finne noe litt opplegg, litt utenfor læreboka. Ja, dere lærere har vel behov for litt ekstra inn i og ned. Ja, men som sagt så vet jeg ikke helt hva som lov. Dette for eksempel er hentet fra en bok. Ja, det ser ut som to avsnitt, og det er godt innenfor. Grensen på en bok er 15%. Hva med det her da? Det er også greit, så lenge du skriver hvor du har fått det fra, og hvem som er forfatter og hvem som er fotograf, så går det helt fint. Poenget er at alt du kopierer og bruker skal du angi kildene til. Ok, men kopierer har ikke vært inn på noe kopirom eller noe? Nei, nå skal jeg forklare her. Fordi man kopierer når man skanner, når man tar bilde med mobiltelefon, når man tar skjermbilde på laptop eller på PC, eller klipper og limer fra nettside, laster ned filer med tekst og bilder, eller tar utskrift og deler ut til elevene. Og alt dette er innenfor. Ok, men hva med tillatelse fra fotografen og de som skriver tekstene da? Ja, og det er her Kopinor kommer inn. For vi jobber på vegne av alle rettighetshavere og kan dekke rettighetene i én avtale med skolen. Og derfor kan du som lærer kopiere fra all verdens tekst, bilder og noter, men bare til intern bruk. Ok, copy that. Og det fine med denne ordningen er at rettighetshaverne da får betalt slik at de kan skape nye åndsverk. Så for hver gang du kopierer fra en avis, en bok, et tidsskrift, så vil det føre til et kulturelt kretsløp, kan man si da, med at man skaper et verk og noen